Hei! Ikke den førsteplassen jeg ville lete etter en polfarer, men... Nei. Og der jo Torstein. I over 25 år så har jeg jakta på historien om min barndomshelt, han Torstein Raabye ifra Andøya. Torstein Raabye sendt daily observations on the German battleship Tirpitz. Han var Nord-Norges største krigshelt, og Churchill sin hemmelige agent i Norge. Det vil jeg elske. Her jo Torstein der. Dette handler om spionasje. Det var ikke noe annet i hodet hans. Thor Heyerdahl. Ekspedisjon Kon-Tiki. Vi med klokka nå. Wow. For meg så er det liksom... Jeg tenker liksom at Kon-Tiki er... Det var Kon-Tiki som var hele greia. Det er bra, Ørsted. Jeg fikk komme på besøk til han Thor Heyerdahl. 2 år før han døde. Torstein var endelig vel klar over at ikke jeg gjorde dette for å risikere livet. Han Torstein han døde under Nordpol-ekspedisjonen i 1964, som ingen snakket om. Og det ble jo etterforskning, det var jo nesten at det hadde foregått et drap. Sånn virket det jo på oss.